Navnet var Olsen, han var født inn på buran. Han reiste ut på sjøen for at kjerringa hadde luran. En verdensmann var den da han var i farten, men alltid så hadde han jo med et bilde Tom Divers, noen kroner fra mor, et kart som vist frem hvor den kom fra på jord. To lysolmer og ei RBK-skjort, det er alt det du trenger for å få til noe stort. Han Oddvar Brå er jo litt av en kar. Vi gråt jo litt all da seieren var klar. I dopingtesten han gledt seg til festen, men legene dem leita og dem fann et bilde Tom Ivers, noen kroner fra mor, et kart som vist frem hvor den kom fra på jord. To lysolmer og ei RBK-skjort, det er alt det du trenger for å få til noe stort. Alt det du trenger for å få til noe stort.